synge Human of the Killers. Det er noe som jeg synes har et skikkelig kult driv i. Og den kler stemmen min, sine sak. Det kan være så fint når du sang den sånn, som man går, liksom. Jeg regner med at du kommer til å like den. Ja, det likte jeg veldig godt. Du vet at jeg elsker når man synger melodien. På låter som er så kjente som dette, så er det lurt å holde seg til melodien. Hun skiller seg uansett ut med stemmen sin. Og det er veldig fint å få med folk på hvilken låt det er. Ja! Nice! Did my best notice when I came down the line. After the platform of surrender, I was brought, but I was kind. And sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your heart. Cut the cord. My hands are cold.